Da du hjertelig velkommen til en ny sending her på Visjon Norge med programmet Studio Direkte. Ja, men da har jeg gleden av å ønske hjertelig velkommen til pastor Erik Bedsvåg. Velkommen hit. Takk skal du ha. Ja, Erik, du har vært her hos oss før, og jeg vet det en del seere som kjenner deg, blant annet gjennom de sendingene som dere har her på Visjon Norge fra Østfoldkirken. Det stemmer. Ja, og på å si, hva slags kirke er det? Ja, vi har jo nå vært på Visjon Norge nå i over 6 år. Og vi tok jo over en typisk trosmenighet, karismatisk menighet, for litt over 10 år siden. Vi da bodde i Afrika og var misjonærer i Afrika, og faktisk hadde tenkt å være i Afrika resten av vårt liv. Og da ble vi spurt om å ta over den kirken. Og da hette den Moss Bibelsenter. Men også i prosessen av at Gud la på vårt hjerte at vi skulle satse på media og gå på TV, så forandret vi navnet til Østfoldkirken. Det hadde også sine årsaker at vi begynte å sende blant annet på en lokal TV-stasjon som hette for TV Østfold. Og så etter hvert så ble vi spurt av Jan om vi ville også sende på Visjon Norge. Ja. Og det har vært en stor glede. Vi har jo da som sagt vært til over 6 år. Og vi sender 4 ganger i uka her på Visjon Norge. På søndagene klokken 2. Og også i løpet av uka så er det tirsdag klokken 1 om natta. Natt til onsdag, og klokken 13 på dagen, og midnatt på torsdag. Ja, får dere mye tilbakemeldinger på programmene fra Østfoldkirken? Ja, det må jeg si, vi får bra tilbakemeldinger. Klart, vi legger jo ikke opp og sier ikke at skriv til oss, og så videre. Det er jo dere som tar dere av. Ja. Men det som er moro, at når jeg er omkring i Norges land, og jeg var jo blant annet oppe i Kautokeino, så kom det folk opp til meg langt oppe der nord da. Ja. Og så sa jeg tusen takk at du kommer på besøk til oss hver søndag ettermiddag. Ja. For da satt de oss på TV-programmet. Ja, så det betyr at du kanskje har vært litt spesielt interessert i dette med media lenge. I hvert fall bevisst på det. Ja, det har jeg. Fordi at mens jeg også var i Afrika, så var vi ferd med å gå inn på å tegne kontrakt med Kenya Broadcasting Corporation, KBC, som er den nasjonale TV-en i Kenya. Det er jo helt tilbake på 1990-tallet. Ja. Og da var det ingen som var av kristen-TV-program. Men så etter hvert så flyttet vi tilbake til Norge. Så media, TV, vi er jo da på podcast, vi legger også ut våre program på web-tv. Det er noe som er veldig levende i oss, og synes det er veldig moro å jobbe med. Da. Ja. Og det betyr vel da at dere også får noen nye folk som kommer til Østfoldkirken, fordi de først har sett dere på TV. Ja, absolutt. Jeg synes det er veldig moro å spørre noe, for vi har jo hele tiden nye folk som kommer. Så håper vi at de som kommer også kommer igjen. Og da synes jeg det er veldig moro å spørre hvordan fant ut om oss. Og egentlig så slipper selve medlemmene litt billig unna, for de fleste vil si at enten så de et banner på veggen, for vi har et svært banner på kirkeveggen, hvor det gir informasjon om kirken. Ja. Men ellers så har de sett oss på TV, eller har sett oss på web-TV. Ja, og på å si spurt innledningsvis, hva slags menighet er det? Har dere noe spesiell profil, eller er dere en helt vanlig menighet? Ja, vi har nok helt bevisst fra vi tok over kirken på en måte prøvd å justere kursen til at vi har styrt kirken inn mot sentrum av kristenheten. Den hadde jo sin opprinnelse i at den ble startet som en trosmenighet, og jeg sier det litt sånn humoristisk at vi alle skulle være en trosmenighet. Vi forkynner jo tro. Vi forkynner jo ikke vantro. Men vi har jo da, er jo også en del av Hillsong-nettverket. Det ble vi en del av for mange år siden. Helt tilbake for 7-8 år siden. Og det har jo også sin årsak i at min eldste datter har jo da vært en av ungdomslederne på Hillsong i Sydney i mange år, så flyttet de tilbake til Moss
nå i fjor er en del av kirken. Men klart de senere årene, gjennom at det har vært mye turbulens rundt hvor går trosbevegelsen i Skandinavia, så har vi bare dratt oss enda nærmere og gjort det enda klarere at vi er en del av Hillsong-nettverket. Og det har jo med at vi får jo mer og mer ungdom som er med i kirken. Ja, det var det jeg ville spørre om ja. Det på si om dere da har et stort innslag av ungdom. Det har kommet mer og mer. Og klart at vi har hvert år, så nå i år, nå i august, så hadde vi blant annet 40 ungdommer som drog til Bradford, til Life Church, som det var den menigheten som Paul Scanlon har startet. Og da var vår ungdomsgruppe på 40 stykker var den største gruppen av folk fra en menighet utenfor England. Da. Ja. Ja, så det høres spennende ut at dere på en måte går deres egen vei, eller i alle fall er bevisste, spesielt når det gjelder dette med media. Da. Og da, ja, dette med Hillsong, det betyr at det med lovsangen har en sentral plass da, regner jeg med? Ja, det er veldig det. Og klart at det er veldig moro. Min kone er fortsatt lovsangsleder, men har fått en ungdom som er også musikalsk ansvarlig. Og det som har blitt veldig moro som vi har gjort er at hver torsdag kveld, klokken 6, så har vi gjort det som så at da fra 6 til 9 så møtes lovsangerne og musikerne i kirken. Men fra 6 til 7 så gir vi opplæring på forskjellige opplæring på å kjøre lyd, opplæring på kjøre lys, lære seg å spille instrumenter, tromme, piano, gitar, og så videre. Og det som og sist nå så var det 17 ungdommer som kom for å være med på det. Og det som er veldig moro er jo at dette er kirkefremmede ungdom, ungdom som normalt ikke kommer på søndagene, som ikke har noen tilknytning til en kristne tro, men så kommer de dit fordi de har lyst til å lære seg å kjøre lyd eller lys eller lære seg å synge og spille instrument. Så får de opplæring fra 6 til 7. Ja. Og der er det også en liten andakt, altså de får også høre Guds ord. Så dette har gjort også at vi har klart å fange ungdommer med, for mange er jo interessert i det som har med sang og musikk og teknikk og media og multimedia og alt det der da. Ja, så ja, på å si, betyr det at menigheten vokser? Ja, da, den vokser. Ja. Vi hele tiden når nye, og så er jo klart utfordringen er jo da å kunne ta vare på de som allerede har kommet. Men vi opplever klart at det har vært et skifte, et generasjonsskifte som har tatt over tid, men vi opplever det at også de som har vært med en stund synes det er veldig moro å se at ungdommen mer og mer tar ansvar, ungdommen mer og mer blir involvert. Ja. Så rent praktisk for eksempel, så nå preker jeg bare 2 søndager i måneden. For den første søndagen i måneden så er det en av ungdomspastorene som preker. Den siste søndagen i måneden så har vi mer en sånn community-søndag hvor at vi har nattverd sammen, alle tar med seg mat, at vi spiser mat, middag, varmmat sammen etterpå og så videre. Og da har vi ikke TV-opptak, og da trenger det ikke å være en så lang preken. Og da lar vi noen av de som upcoming og lederne som kommer, som kanskje holder da en andakt på 15 minutter, eller får lov til å prøve seg, for da er det ikke det presset med at ikke, det er TV-opptak akkurat den søndagen. Da. Ja. Ja, det er spennende å høre om noen som går litt andre veier enn kanskje de fleste andre menigheter. Turen ned til Kristianholm festning, og den ligger nede i Kristiansand, nesten i sentrum, nede ved sjøkanten. Og her ser vi rundt oss, her er det store, tjukke murer. Og noe av det er det vi skal snakke litt om i dag, og vi skal over på Nehemia. Han fikk jo et kall av Gud til å bygge opp igjen de murene som ikke lenger var der. Og nå skal ikke vi akkurat bygge sånn som Nehemia, Viggo Skagstad, men Nehemias kall, det kan vi trekke noen paralleller til i forhold til Guds menighet, kan vi ikke det? Ja, jeg er ganske sikker på at det er noe av det Gud ønsker å tale til oss og for vår tid, at det står jo i Nehemias bok at både murene og Jerusalems porter lå nede, og vi kan nok se også i samfunnet vårt i dag at det er murer og det er porter som definitivt ligger nede. Og salme 11, vers 3, så står det at når grunnvollen rokkes, hva kan da den rettferdige gjøre? Og vi i Filadelfia Kristiansand, vi er ganske overbevist om at Gud selvfølgelig har kalt oss til å forkynne evangeliet, selvfølgelig har kalt oss til å drive misjon, men også til å kunne engasjere oss i samfunn, i by og i nasjon. På hvilken måte skal en menighet engasjere seg på alle disse områdene her?
Vi har jo en tradisjon som menighet å tenke at vi, det vi holder på med, skal være litt isolert. Men jeg er ganske sikker på at Gud opprinnelig har tenkt menigheten for den tid som vi lever i, til å være i sentrum av det samfunnet som vi lever i. Og jeg har brukt et enkelt bilde på det, og kanskje det illustrerer det aller mest. Det er at menigheten er som et nav i et hjul. Ikke alle skal jobbe der. I menigheten står det han satte noen til apostler, noen til hyrder, noen til lærere, noen til evangelister for å utruste de hellige til tjeneste. Så finnes det støttende bånd inn i menigheten som vi må ha der. Men du vet, et nav i seg selv har ingen annen funksjon enn at det er tenkt sammen i, altså det er tenkt i en større sammenheng. Og jeg tror for alle de mennesker som kommer til tro på Jesus, at de skal som i et sykkelhjul, som en spile, hektes inn i dette nav og tilhøre en menighet. Men de aller, aller fleste skal ikke jobbe i en menighet. De er tenkt i en annen funksjon. Noen er husmødre, noen skal studere, noen skal være i business, noen skal være i politikk. Men hvis vi da kobles mot, som en spile festes i navet og kobles mot hjulet, så vil vi ved å oppleve at vi har mennesker som tror på Gud, som er rotfestet i troen på Gud, og som ser at de har en funksjon. Selvfølgelig skal de være i en menighet og høre ord og forkynnelse og i det hele tatt ble oppbygd, men har en funksjon ut ifra menigheten mot samfunnet, mot dette hjulet, så vil en se at jo flere som kobler seg på i en funksjon inn i samfunnet, jo mer naturlig er det at samfunnet dreier i den vei som navet vil at den skal dreie. Og vi tror jo at vi lever i en tid der vi hører fra Gud, der vi har fått et kall om å skulle bygge selvfølgelig menighet. Det er det han har gitt oss oppgaven til. Han sier at jeg vil bygge min menighet, og utifra denne menigheten så har mennesker et feste i menigheten, men også et feste ut imot hjulet som dreier i den retning Gud vil. Og det er noe av den Nehemia-funksjonen som vi kan ta tilbake, og som Gud har kalt oss til å ta tilbake, og i det så ligger jo menigheten i sentrum. Og da er det viktig at vi også har sånne TV-kanaler som Visjon Norge, som faktisk er en røst ut i samfunnet, er en røst ut i nasjonen. Og på mange områder så tror jeg at vi skal se at kristne reiser seg, og at det blir en forskjell. Ikke alle skal drive egen bedrift, men at en kan tenke det er faktisk viktig at det der er kristne i forhold til lovgivende organer, at det der er kristne som sitter i domstolen, at det er kristne som engasjerer seg i næring og forretningsliv, at det er kristne i skolevesen, og i det hele tatt alt hva samfunnet liksom inneholder, da sier det seg selv at er det kristne med kristne verdier og et ståsted i Guds ord på disse plassene, så vil samfunnet over tid skifte retning, og det vil mer gå i takt med det som Gud har for oss som nasjon, og som Gud har for oss nettopp for den tid som vi lever i. Ja, da fikk vi høre der ifra pastoren i Philadelphia, Kristiansand, Viggo Skagestad. Og vi er veldig takknemlige for de som er våre sendepartnere da. Og vi får intervjuer utover da med flere av disse. Vi har jo en 12-15 sendepartnere da. Og en av de er da gjest her nå, nemlig Erik Bedesvåg, pastor for Østfoldkirken. Ja, så vi sitter og prater her og om Østfoldkirken da, og litt hvordan de legger opp arbeidet, hva de legger vekt på. Og så er det jo sånn da at vi er midt inne i denne innsamlingen, og Bayo har en sentral plass der, han har en spesiell salvelse på dette som har med økonomi å gjøre, dette med å gi, og dette å vinne rikdom, som vi snakker om. Og, ja, og det som han betoner igjen og igjen, det er jo det at det er helt nødvendig at Gud gjør det sånn at noen de vinner rikdom på en spesiell måte, eller i særlig grad, nemlig da for å være med og finansiere utbredelsen av evangeliet. Det er ikke for at den skal bruke rikdommen på seg selv,
men at det dette å vinne sjeler som man snakker om, at mennesker må bli frelst, det det som det dreier seg om. Ja, og da det sånn at Bayo han gir også ut en del kunnskapsord om forskjellige sykdomsplager, og det har vært sånn tidligere når han har vært her, så har jeg fått mange tilbakemeldinger om at mennesker har blitt møtt av Gud, og mennesker har blitt helbredet. Og vi fikk også en hilsen her nå fra Sarpsborg. Dere ba for meg i går for øynene, var til kontroll i dag, og det er blitt mye bedre. Det er kjempebra at du gir en sånn tilbakemelding. Og vi hadde også en her første kvelden, når Bayo ga ut et kunnskapsord om en som hadde veldige smerter i ene skuldra. Og da var det en som meldte ifra da at han hadde blitt helt fri for smerter. Så vi setter pris på det hvis du melder tilbake om du får erfare det, at du blir helbredet på grunnlag av et sånt kunnskapsord. Ja, det er herlig det, Erik Bedsvåg, dette at Gud han taler ved sin ånd, og at dette med kunnskapsord, en av nådegavene, at det fungerer. Og det er viktig også i Østfoldkirken, at nådegavene, at de er i funksjon. Ja, visst, Gud er jo den samme i går og dag til evig tid. Så vi tror på at åndens gaver skal være i funksjon, ikke bare noen timer på søndag formiddag på en gudstjeneste, men 24-7. Så vi vektlegger dette at folk skal i møte med mennesker kunne møte deres behov. Og det er forskjellige måter man gjør det på, og møte menneskens behov. Jeg tror jo det at man kjent forkynner som sa at han sa at heartbeat of any ministry, altså det hjerteslaget for enhver tjeneste, er jo å møte menneskens behov. Ja. Det er jo det dreier seg om. Det er jo å møte menneskens behov, og til det så trenger man jo midler, man trenger også penger og så videre. Da. Jeg tenkte på dette at dere har jo vektlagt denne uka det med Nehemia, så jeg så litt inn i Nehemias bok, og like før jeg kom hit nå i kveld, så har jeg drevet nå i dag og forberedt meg for gudstjenesten i morgen. Da. Ja. Og da kommer jeg til å preke om dette og være en teamplayer. Og være med og bygge et team. Da. Det er ikke et one-man-show. Det er ikke bare en person det dreier seg om. Det er ikke liksom en big shot. Det er ikke en stor forkynner. Men det er hele kirken, det er hele kirken, det er hele Kristi kropp. Vi alle er jo et lem på Kristi legeme, som Bibelen sier. Men når du bare leser gjennom Nehemias bok, det som slo meg når jeg så inn i det, er det står at, klart at det var jo, Nehemia fikk jo denne visjonen å gjennombygge muren. For uten muren så var jo folket forsvarsløs. Ja, for det var jo mange fiender. Det var veldig mange fiender, så det var jo et tegn på en måte en beskyttelse. Nå har vi jo gjennom det nye testamentet, så har vi jo en beskyttelse blant annet gjennom Jesu Kristi blod, og Guds engler som beskytter oss, og har jo løftene i Bibelen som sier at om 1000 faller ved din side, 10.000 ved din høyre holden, så skal ikke ulykken nå deg, og så videre. Men det som slo meg når jeg leser at det startet med at en mann fikk en visjon, om å gjenoppbygge muren. Men du vet at om Nehemia skulle bygge opp denne muren selv, så hadde han vel fortsatt i dag drevet og murt opp denne muren, murstein for murstein. Ikke sant? En leder leder jo. En leder er en som får en visjon, presenterer det til folket, og folket griper visjonen og følger etter. Og noen som sa det at hvis man kaller seg leder, men ikke har noen som følger etter, så er man ingen leder, da er man jo bare ute på spasertur, for det er jo ingen som følger etter. Men det som slår meg når man leser Nehemias bok, det er hvordan, så står det, ja, Nehemia fikk en visjon, han presenterte visjonen for folket, og når de begynte å arbeide, så står det hele tiden igjen dette uttrykket, ved siden av ham står det et navn, og ved siden av ham, ved siden av, ved siden av, ved siden av, ved siden av, ved ham, med ham. Og det viser veldig klart at det ble bygd opp en link, det ble bygd opp en rekke, en connection av arbeidere som jobbet side ved side for å bygge opp denne muren. Ja, det var vel sånn at på å si, hver enkelt familie fikk ansvar for en bit av muren, og det var veldig velorganisert på den måten, og hver enkelt familie tok sitt ansvar,
Og da klarte de det. Ja, for det som, nå vi nettopp ferdig med valget. Mm. Så jeg liksom googlet litt statistikker og så videre. Og da var det noen som sa at igjen så var det hjemmesitterne, sofapartiet, ja, som vant valget. Mm. Fordi at vi hadde jo en rekordlav deltakelse på 59,2% som stemte. Det betyr at ca. 40% av de som hadde stemmerett, stemte ikke. Ja. Og så nå er det jo i etterkant av valget, så er det jo analytikerne og de som forstår seg på trender innen det politiske systemet og spørre seg hvorfor var det så mange som satt ned, som satt hjemme. Men poenget er det at mange ganger så har jeg sett, vi har jo bodd i Afrika i 14 år også, og da har jeg sett mange ganger at det som mange ganger preger et samfunn i det landet hvor kirken er, hvor man bor, så er det veldig lett at det er, som er et stor utfordring og problemer i samfunnet, også kan lett infiltrere også kirken, på godt og vondt. For eksempel, vi bodde i et land i Afrika som var veldig korrupt, og de som da på en måte var i landet mange ganger, tenkte ikke noe over det, men det var et stort problem også med korrupsjon innen kirken. Så nei, for det er jo det som er saken i en menighet da, sant, at det er veldig viktig at alle som er med i menigheten er med og bidrar med sitt. Og ja, det er greit, det er spesielt åndelige oppgaver, kan vi si, men det er også masse praktiske oppgaver i en menighet. Og sånn er det også, for at Visjon Norge skal fungere, så trenger vi også å få en til å se dette, at vi er et stort team. Vi er et arbeidslag. Vi har en visjon, ikke sant, om dette med vi har at flest mulig skal bli frelst, helbreda, vi skal hjelpe de fattige og velsigne Israel. Men skal vi klare dette, så trenger vi hele Visjon Norge, familien, egentlig alle seerne. Og det er da vi først blir sterke, når vi er mange som går mot det samme målet. Ja, det er et veldig potensial. For eksempel, ca. 80% av Norges befolkning er medlem av Den norske kirke. Mens det er bare mellom 2-4% som går i kirken hver søndag. Ja. Og det viser jo et enormt stort sprang mellom de som kaller seg da, som er medlemmer. På samme måte, så det er forskjellige tall, men man opererer med at mellom 15-20% kanskje av Norges befolkning da er kanskje det man kaller personlig kristne, ifølge en undersøkelse. Men fortsatt så er det bare mellom 2-4% som går regelmessig i kirken. Ja. Og her er jo utfordringen og det store spørsmålet. Hvorfor er så mange passive? Hvorfor var det så mange som ikke stemte? Hvorfor var det så mange som ikke er med i kirken? Hvorfor er det så mange som ikke er med og gir, og så videre? Og jeg har jo skrevet bok om det her. Jeg har skrevet en bok som heter For himmelsk belønning vil jeg få det. Og hvis du tenker på dette med når Jesus talte i lignelse, han brukte jo praktiske dagligdags eksempler for å belyse et åndelig tema. For eksempel i Matteus 25, når Jesus snakker om lignelsen om talentene. Talentene var jo en pengeenhet, og det symboliserte en pengegave. Altså, men i norske språk så er jo talentet også en evne, en utrustning, en mulighet til å kunne gjøre noe. Og da fikk alle noe. Og det som er interessant er jo at, og det er jo viktig at vi mennesker, og spesielt oss kristne, er klar over at vi skal jo en dag stå til regnskap for hvordan vi har forvaltet de talentene, den gave, den tjeneste, det kall vi har fått. Og ikke stå til regnskap innenfor statsministeren, eller kongen, eller gamle søndagsskolelærer. Vi skal stå framfor Jesus, og Jesus ønsker jo da å belønne den enkelte av oss. Ja, Erik Bedsvåg, vi snakker mye om penger her på Visjon Norge, men det hender du må snakke om det i menigheten også, tenker jeg. Ja, man trenger. Evangeliet er jo gratis, men det koster jo å sende TV-programmer, være på lufta og så videre, så det skjønner man. Og klart, det som jeg tror er veldig viktig, som man kan spørre seg utifra hva vi talte om før denne reklamepausen, er jo, når du ser på statistisk sett, det er jo samme at når man snakker om hvor mange kristne som gir tiende og det, så på verdensbasis er det jo bare ca. 18%, det var den siste statistikken jeg hørte om. Ja. Det betyr at under 20% av de kristne finansierer jo all virksomheten, mens
80% ikke gjør det. Mm. Og da er jo spørsmålet, hvorfor gjør ikke folk det? Ja. På samme måte Guds ord sier, holder ikke borte når menigheten samles. Hvorfor sitter folk hjemme når det er gudstjeneste i kirken? Og klart at jeg vet jo det, i det vidstrakte landet vi har i Norge, ja. Så takk og lov for Visjon Norge, for mange mennesker som er gamle, uføre, de har ikke noen kirke å gå til, de har ikke noen mulighet til å komme, og da har de heldigvis muligheten til å høre evangeliet og være på gudstjeneste gjennom å se på Visjon Norge. Ja. Derfor, når jeg reiser omkring i Norges land, så ser jeg jo tydelig de glisslende strøk, er det enormt behov for denne kristne kanalen. Og klart, da har folk da en mulighet til å kunne vise sin takknemlighet og være med og gi til det. Ja. Og klart at som du sa innledningsvis her også, noen kan gi mye, noen har jo da en spesiell utrustning fra Gud for å være med å finansiere og ta større tak i økonomiske utfordringer, men alle kan være med å bidra på en eller annen måte, og det er klart at det kommer jeg til å preke mer om på gudstjenesten i morgen, som da blir sendt neste søndag her på Visjon Norge, om dette om å være en teamplayer. Hvorfor bli en teamplayer? Hvordan bli en teamplayer? Og det er ikke bare fordi at Visjon Norge trenger støttepartnere, ikke bare fordi at de forskjellige kirkene og lokale menighetene trenger medarbeidere, men det er også fordi at den enkelte individ trenger å bli connected og bli en del av noe større enn seg selv. Og det å bli en partner, bli en del av en lokal kirke, bli med på en bønnetjeneste, på å være med på og forbundstjeneste, være med på kålsenteret, altså uansett hva det er for noe, det kommer jo an på hvor en bor og så videre, men å bli involvert, ikke være en hjemmesitter, ikke være med på sofapartiet, men bli en aktiv del og kunne bruke de talenter, de gaver og utrustning som man har fått. Og et veldig enkelt spørsmål er at man spør den enkelte, hva liker du å holde på med? Hva liker du å gjøre? For veldig ofte så er det som så at det man liker å holde på med, der finnes gaven, der finnes utrustningen, og der finnes tjenesten som er lagt i ens hjerte fra Gud. Ja, så da er det kanskje sånn at en av de tekstene som du kommer til å ta fram er dette med Jesu Kristi legeme, eller altså at vi utgjør som troende, utgjør vi et legeme, og hvor vi har forskjellige oppgaver. Alle har forskjellige funksjoner, og Bibelen sier jo selv at altså, tommelen kan ikke si til kneskåla, jeg trenger det ikke. Alle er en viktig del, og det er hele kroppen, og jeg husker på, for mange år tilbake så var det en kjent Guds profet som har gått hjem til Herren nå. Han hadde en visjon om de siste tider, før Jesus kom tilbake. Og da så han det jo, at Kristi kropp var som en stor kjempe som lå til marken og var bundet fast av masse små rep og ting fra denne verden, som gjorde at denne store kjempen, da, som da var et tegn på Kristi kropp, var bundet fast. Men så han at den siste tiden så reiste denne kjempen seg, Kristi kropp reiste seg, et hvert lem kom i funksjon. Den enkelte kristne fant sin tjeneste, fant sin oppgave, fant sin mening å tjene i det store, tjene i det lille, men alle ble en aktiv del i Kristi kropp, fordi at da vil kroppen komme i funksjon. Ja. Det gjelder å finansiere Visjon Norge, det gjelder å nå ut med evangeliet til alle jordens ytterste ender. Det som er viktig er at hver enkelt troende, hver enkelt kristen er, hvilken plass skal jeg ha? Hva er min oppgave? Hvordan kan jeg være med og bidra for at Guds rike skal bygge seg på jord? Ja, og som menighet så hadde det også spesielt arbeid som sikter på å engasjere den enkelte å være med, som du snakker om, å bygge et team. Så jeg ser det at dere blant annet så hadde det, ja, er det riktig, spesielle mannsgrupper og kvinnegrupper? I alle fall så har dere også gruppesamlinger. Ja, vi har mannsfrokost. Da spiser vi frokost sammen på en restaurant hver lørdagsmorgen. Den siste lørdagen i morgen, den siste søndagen i morgen, så har vi jentekveld. Og vi har blant annet, i og med at vi har svært media og prosjektor og sånn i kirken, så har vi kjøpt filmlisens. Så bare for en som er et lavt terskeltilbud. For å dra også mennesker, så viser man da en fin film som passer for jentene og damene, og så spiser de popcorn sammen, men samtidig så har man en andakt, betjener folk og ber med hverandre. Og det har blitt et veldig gjennomslag, hvor vi ser veldig mange kirkefremmede også kommer til disse lavterskeltilbudene.
Ja, og det jo som vi sier at vi består av ånd, sjel og legeme, og vi skal tenke på alle delene. Viktig at vi får brukt oss som hele mennesker, og ja, dere har noe trim også, det riktig? Ja, altså vi må holde oss i form. Nå blant annet om to uker så får vi blant annet besøk av Kjell Markseth, som er prest, men er også grunnleggende av kristen idrettskontakt, KRIK, og har også vært OL-prest 10 ganger. Og han er veldig opptatt av dette hele mennesket. Så vi har trimgrupper i kirken, man sykler sammen, man går tur sammen, og dette uttrykket det sies så godt på engelsk, doing life together, at man gjør livet sammen. Vi kaller det interessegrupper. Vi tenker så, hva er din interesse? Hva liker du å gjøre? Gjør det sammen med andre. Hvis man tenker sånn så, hva liker jeg å gjøre? Og gjør det sammen med andre. Om det er å gå på jakt, eller gå på tur, eller å sykle, eller uansett hva det er for noe. Og så inviterer du da troende og bekjente og venner, gjør det sammen med dem, og begynner å knytte kontakter og bygge relasjoner som er langt utover kirkegrensene. Ja. Men som pastor da, så vet du også at vi er i desperat på en måte behov for at denne kraftdimensjonen ved evangeliet, på å si det overnaturlige, at det også er på å si naturlig til stede. Oh, ja, absolutt. Det er jo den hellige ånd som må gjøre det. Fordi at hvis ikke Herren bygger huset, så bygger menneskene forgjeves. Og det er jo det som da jeg nevnte tidligere, det er å møte menneskenes behov. Men vi har jo ikke sjans til å møte menneskenes behov om ikke det er ved den hellige åndens hjelp. Ja. Så det, vi er jo totalt avhengig av at den hellige ånd bygger huset. Og da er ikke det riktig at dere har en spesiell kontakt da med Susanne Hetting? Jo, vi er Norgeskontoret for Susanne Hetting, Voice in the City. Ja, så hun skulle jo vært her i pinsen, men ja, så ble hun syk. Men hun kom vel til Norge likevel. Vi håper det. Litt senere, ja. Men i alle fall, hun har jo med denne kraftdimensjonen da, på en spesiell måte, og som kommer til uttrykk gjennom bønnen, er det riktig? Det stemmer. Hun er en sterk forbeder, og jeg hadde privilegiet med å være med henne til Kautokeino. Og den kontakten med henne er enormt oppmuntrende, hvor at hun har jo vært med å bygge opp den store forbundstjenesten til Christ for All Nation, til Reinhard Bonnke, i mange år. Så hun er virkelig en bulldozer i Guds rike, og virkelig har bønn og evangelisering som en hjertesak. Ja, så ja, vi skriver jo om det nå i det siste meldingsbladet vårt, rapport, om dette med bønn da. Og vi har jo en heltidsansatt bare for å ta seg av spesielt dette med bønn, Svein Lindseth og Jan Hanvold, som igjen og igjen understreker nødvendigheten av dette med bønn. Og det er viktig for dere også i menigheten. Ja, vi er jo, altså, vår teologi og vårt fundament er jo det gamle evangeliske om bønn, om evangelisering, om tro. Så vi bygger jo på det, men noen ganger så ønsker vi at uttrykket og måten å kommunisere utad på, så prøver man hele tiden å bruke en språkbruk og bruke virkemidler som folk forstår. Men evangeliet er jo det samme, forandrer jo ikke evangeliet. Og bønn, vi har jo egen bønneleder i kirken vår. Vi har bønnemøter jevnlig. Og det er jo på en måte drivekraften i det. Ja. Men igjen så vil jeg poengtere at uansett hvor moderne man er i musikkstil eller hva det er, om ikke Herren bygger huset, så bygger bygningsmannen forgjeves. Ja, tiden den løper fort hen. Erik Bedsvåg, jeg bare tenkte på, du var også, eller dere, du og din kone var misjonærer i Afrika, var det i Kenya? Ja, i 14 år. Ja. Så på å si, hva betyr det for den tjenesten som dere står i dag? Går det an å si noe kort om det? Ja, jeg tror at vi fikk et profetisk ord i den forbindelse at vi ble spurt om å flytte tilbake til Norge. Og da var det en kjent gudsforkynner som er en god venn av oss, som heter Jonathan Conrath, en engelsk profet. Han var en av de første jeg fortalte at vi hadde blitt spurt om å komme tilbake til Norge, for vi hadde jo tenkt å være i Norge resten av vårt liv. Og da profeterte han over oss og sa han at Erik og Hilde, Gud tok dere ut av Norge og sendte dere til Afrika for å ta ting ut av dere. I Afrika så la han ting inn i dere, forberedte dere
för det som skulle komme och sände det tillbaka till Norge igen. Så på en måte så upplevde vi att all den tid också i Kenya var på en måte en förberedelse för den tjänst som vi gick in i och står i nu. Ja, och vad är det du är speciellt tacknämlig för som dere på si lärte eller som Gud visste dere i denne tiden dere var missionärer? Det är att Gud är den samma igår, idag och till evig tid. Hans ord är evigt, hans ord kan vi stole på. Mm. Och att uansett vad man føler, uansett vad man tänker, så kan man likevel stole på något som är mer än ens følelser och tanker. Och det är fundamentet som vi bygger vårt liv på. Det är troen på Guds ord. Ja. Ja, men då fick du sista ordet här, Erik Bedsvåg. Hjärtligt tack för att du kom. Vi ber om Guds välsignelse över din och din kones tjänste då i Østfold kirken, och vi är väldigt tacknämliga då för det samarbete som vi har med Østfold kirken och med dere. Tack ska du ha. Ja, då kan jag önska välkommen till en ny gäst här. Hjärtligt välkommen till dig, Daniel Haddal. Tusen tack. Fint att vara här. Ja. Och ja, jag har mött dig en gång för det tiden den går fort som vi ser. Men du ja, du har tillknytning till bönnecentret uppe i Levanger. Är det riktigt? Stämmer det? Ja. Ja, så ja, hur länge har du haft tillknytning till det? Jo, jag har en del år nu. Jag kom dit i 2012 bland annat. Så det har varit med bibelskola i Levanger och ja, tagit mig ut på evangelisering och hjälpt det igång och sånt. Ja. Så det har varit fint. Ja, för där är det en bibelskola eller är det liksom bönneskolan kallar det eller? Ja, det är spännande med bönnecentret i Levanger. De har ju det är många som kommer dit från hela Norges land och för att möta Gud och erfara dem, och i den förbindelsen så har de också i bibelskola där elever kommer för att möta Gud och Guds fars kärlek. Ja. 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 Så och din vandring med Gud, har du varit en troende hela livet? Nej, jag har ju inte det. Jag blev frälst för omtrent 11 år sedan. Blev frälst. Då tog jag emot Jesus. Och fick smak på det nya livet med Gud. Jag tänkte för mig själv att Gud var långt undan mig, att han inte ville ha något speciellt med mig att göra, att det inte var viktigt. Men så fick jag lov att erfara Guds godhet och Guds kraft faktiskt genom TV, vill jag säga. Det var det. Jag var i 2004 och jag satt i min bestemor i Mo i Rana och så på TV plötsligt på Holmgang, och så dukade Magne Pedersen upp där. Och så barn för folk som blev helbreda i nacken och ryggen, och så tänkte med mig själv det här var väldigt speciellt och spännande. Och så blev jag inspirerad och så skrev jag till han. Och så barn bland annat, huskar att han hade bad för det bestemora mi da, som levde och som hade problem med massa influensa, feber, och så var han för mora mi också problem med hofta si, och så blev de helbreda, och så gav det väldigt intryck på mig det. Ja. Kan man säga. Så och då började du att söka Herren mer aktivt? Ja, jag gjorde det. Jag hade aldrig tänkt att det fanns en sån dimension med att Guds kraft var till stede, att jag verkligen kunde erfara Gud personligt. För mig så var Gud gärna en person som var distanserad från mig. Att han var så stor och mäktig och jag var så att han inte var när i relation, så fick jag lov att erfara det, och det snudde upp ner på livet mitt, husker jag. Jag blev supergirig. Jag satt faktiskt framför datamaskinen en dag i 2004 och rätt och slett var inne på nattsida och läste om Jesus och klickade på länken frälsesbön och bara Jesus kom in i hjärtat. Säger du det? Ja. Så det gjorde jag, och uppe då samma dag och att bli helbredd i handen mig från smärta i vänster hand. Ja, så det var starkt. Ja. Ja, och så fant du en menighet också efterhvert då? Ja, så vart med ett husfällskap i Mo i Rana med Per Christian och Margit Fjellvang som har husmöte där, så de har tagit mig under vingarna, har varit med där och ja, fått erfara Gud på starka mått genom det. Ja. Så men detta med helbredelse, att det är något som heter Guds kraft, det var något som du fick möta ganska tidigt då. Ja, du kan säga att det var det som introducerat mig in i Guds rike. Alltså jag är inte någon fan av religion i det hela taget. Jag liker inte religion och jag förbinder gärna det med Jesus med religion.
Men så fikk jeg lov til å erfare at det ikke er religion, men det er relasjon. At jeg blir ikke religiøs, men jeg blir mer frigjort, og jeg får lov å ha et personlig fellesskap med han. Ja. Og, så det brenner jo for, og jeg brenner for å fortelle andre om det, og, og demonstrere det gjerne. Ikke bare med ord, men med kraft. Mm. Ja. Ja. Ja, og dette her leder jo til at du etter hvert også dro til Redding i USA. Stemmer. Til menigheten til Bill Johnson. Ja. Og det kom til å bli viktig for deg. Det gjorde virkelig det. Jeg hadde en god venn av meg, som heter Andreas Fjellvang, som dro dit. Det var den første fra Norge som dro dit og begynte på bibelskolen. Mm. Og han var opp fra Mo i Rana, og jeg kjente han. Og så kom han tilbake året etterpå, så var han totalt forandret. Jeg bare så at han fungerte profetiske, og han bare, jeg kunne se at Gud hadde gjort noe i han. Ja. Og jeg endte opp med å reise på team da, med han litt omkring. Vi reiste rundt i Helgelandskysten og forkynte evangeliet. Ja. Og etter jeg vært med på team, så kjente jeg bare hjertet, jeg må mer. Og da endte jeg opp med å dra til Redding i 2008. Mm. Ja. Og jeg var der, og der erfarte jeg bare Gud på en suveren måte. Jeg fikk se at det var flere som lengte etter å be for syke, som lengte etter å gå i det mirakuløse. Ja, hva er det som er spesielt, vil du si, med den menigheten i Redding? Sikkert mange av seerne som ikke kjenner spesielt jo, til det. Det er nok, det som er spesielt med det er virkelig at de verdsatt Guds nærvær og Guds kraft, og så gir de rom til en hellig ånd til å operere på sterke måter. Mm. Og det skjer helbredelser. Folk kommer dit og blir helbredet. Mm. Jeg så nylig nå på søndag, så jeg at det var en mann som hadde kommet nordfra, ned til Redding. Og så hadde han problemer med ryggen sin, og så hadde han metall i ryggen. Og hadde blitt bedt før, og dagen etterpå så skulle kona massere han. Og så vanligvis så kjenner hun at det er sånne metall som er i ryggen på han. Mm-hmm. Og plutselig så var metallet borte. Det var ikke noe metall igjen. Så vittnet han om det på et møte der og var totalt helbredet. Ja, så det skjer sånne kreative mirakel også. Mm, ja. Ja da, så det er jo veldig spesielt dette med at metall som er blitt operert inn i kroppen, ja. At noen ganger så bare forsvinner det under Guds kraft. Mm. Mm. Ja, så det er jo veldig, veldig radikalt da, for den som opplever det. Ja. Men vi skal ikke sette noen begrensninger for hva Herren kan gjøre. Det er veldig viktig. Ja, men da, hvor lenge var du i Redding da? Du, egentlig så er det 3 år man kan gå på skolen, maks. Ja. Men jeg var 4 år. Ja, jeg trivdes så godt, og så fikk jeg lov til å ta et ekstra år. Mm. Så på de årene så reste vi masse tid rundt omkring. Jeg var i Ecuador, og Afrika, og Meksiko, og rundt om i USA. Og fikk lov til å se mange bli helbredet på gaten rundt omkring. Og det var utrolig, utrolig fint. Mm. Ja, ja så det er veldig mye ungdom der som drar til Redding, og også mange fra Norge, er det ikke sånn? Jo, det er det. Det har vært mange fra Norge. Vi har funnet ut at det er over 200 fra Norge som har gått på bibelskolen nå i Redding de 10 siste årene. Det er jo veldig mektig. Men det er folk i alle aldre som går der. Når jeg gikk på skolen i Redding, så hadde jeg en i klassen min som var 80 år gammel. Jeg husker Eita Belma, og kjempeflott dame, var der og ba for syke og velsignet folk. Ja, og de har noe i Redding der som de kaller for skattejakt, er det ikke sånn? Jo. Hva går det ut på? Jo, det er en veldig spennende ting det med skattejakt. Det går ut på at man skal søke ut for hva man skal møte på, og så kan man skrive ned ledetråder. Man skal skrive ned navn, utseende, hvor personen befinner seg hen, hva han trenger bønn for. Og så samler vi oss i et team på gjerne 2, 3 eller 4 stykker, og så går vi ut og finner de folkene, møter dem, så gir vi dem profetiske ord, ber for dem som trenger helbredelse. Og vi har fått sett masse ting skje gjennom det. Og sånn som nå i sommer, så var jeg på en del skattejakt. Og jeg husker det var blant annet i Tønsberg, mens det var sånn Slottsfjellfestival, og det var jo mange tusen som kom dit på festivalen. Mm. Og da hadde jeg skrevet ned på et kart, det fjellet der, så hadde jeg skrevet ned navnet Maria, husker jeg, smerte i venstre kne. Og så var jeg oppe der, og så kom i kontakt med meg, og så i det hun sa til meg at hun heter Maria, så bare sa jeg, oi, tok jeg frem kartet mitt, og så hadde jeg skrevet ned de detaljene, så spurte hun, plages du med ditt venstre kne? Så sier hun til meg, ja, hvordan visste du det? Så sa jeg, jo, det var det jeg hadde fått på forhånd, jeg søkte Gud. Så fikk hun lov å velsigne henne, og hun ble veldig sterkt møtt av Gud og oppmuntret. Ja, jeg tror at vi har noen innslag fra en sånn skattejakt, så
Jeg tror vi skal få se det, og det fra Skattejakt I Oslo. Ja, la oss se det. Ja, nå skal vi på Skattejakt, og vi skal gjøre Oslos gater varmere. Det vårt mål for dagen. Vi veldig spente på hva det kan bringe, og nå tror vi at ja, Gud har lagt mye bra med på hjertene våre, så vi skal dele med menneskene som vi har fått på dette fine kartet. Jeg sykt happy, eller glad, eller hva man skal si, fordi jeg hadde skrevet til Per, antydning til Måne, at han satt på Jernbanetorget her borte, på en krakk. Han skulle egentlig være alene, men det var han ikke, så det var veldig bra at han hadde noen rundt seg. Men han var så positiv, og yes! Det vi tenker å gjøre nå, det å ta T-banen, og så tenker vi å fortelle om Jesus mens vi tar T-banen. Det blir litt av en utfordring. Så ja, er du nervøs? Går bra? Har du gjort det før? Frykt. Du skal ikke frykte mennesker, jeg. Nei. Du skal bare frykte Gud. Innstilling. Yes, det rett innstilling. Ja. Det sykt spennende. Det sykt spennende. Ja. Ja, jeg har I dag fått en utfordring, ja, dere som her. Jeg tenkte jeg skulle bare dele litt om livet mitt, og så vil jeg bare si at jeg har fått lov å oppleve fantastiske ting I livet mitt. For 10 år siden ble jeg kjent med Jesus, og jeg har møtt han personlig. Jeg har opplevd å bli helbredet fra smerte I handen. Jeg har fått lov å se at han helbredet syke der jeg har gått. Og vi har fått lov å se masse mirakler. Og jeg har lyst til å bare dele det med folk og bare si at wow, vet dere at for 2015 år siden så levde Jesus, han levde fremdeles og gjør store ting. Og han elsker alle sammen en masse og har stor plan for livet deres. Hva du tenker om det, Tine? Jeg tenker at Jesus har betytt så mye I livet mitt. Ja? Ja. Han har gjort så mye bra med meg. For jeg var så ensom og følte seg alene. Ja. Men for første gang I livet så ble jeg elsket. Det veldig sterkt. Har du noe tid på det? Ja, det noe med det. At når man på en måte blir kjent med Jesus, så får man en sånn tilfredsstillelse I livet, som bare gir en sånn frihet og nåde. Og jeg har følelser jeg på en måte følt så sperret og følt så alene og sånt. Og så har jeg fått lov til å bli fri. Og det står I Bibelen at den som Jesus har hatt fri, virkelig fri. Og det gjelder alle sammen. Og hvis man trenger helbredelse akkurat nå, så helbred Gud. Så hvis du har vondt om plass, så kan du bare legge handa der og smerte. Jeg føler folk som trenger helbredelse I nakken, I ryggen, I kneet. Foten. Får du noen flere? Nei, foten har noe veldig vondt I hodet. Ja, I hodet, ja. Ja. Så hvis du trenger det, så skal du bare be kjapt. Så Jesus ber bare om helbredelse for hver person som trenger det. Takk Jesus for at du helbreder akkurat nå. Og kom med din frihet. Ja. Så vi vil bare gi noen oppmuntring til deg. Bare husk på dagen at dere høyt elsker. Har du noe mer å si? Ja. Ja. Det en veldig fin dag. Ja. Så det var nyten. Ja, nyt dagen. Ja, for det skapt av Gud. Yes. Ja, jeg vet ikke om jeg fikk med alt som skjedde der, Daniel Haddal. Men I alle fall så var det mye som skjedde på T-banen, var det sånn? Jo, det var det. Vi var da på en skattejakt, og så skrev vi ned ledetråden. Og som vi har som et kart, kan du si, hvor vi da har sted, navn, utseende, behov og så videre. Og så gikk vi med team da, I Oslo. Så da det altså Guds ånd som minner dere om disse personene på forhånd før dere går ut? Ja, han gjør det. Så da hadde vi skrevet ned blant annet, som vi kunne se I videoen, ned navnet Per, og at han skulle være ved Oslo S. Antydning til Måne, og at han trengte oppmuntring. Så vi dro dit I tro, og så hadde vi fått at det skulle være 18 Narvesen. Og da bare ropte jeg ut, Per, du her? Jeg bare ropte ut høyt, du her, Per? Og så strekker han opp handen og sier, her jeg.
Og så satt han der. Og så stemte jeg med kartet, og så fikk vi oppmuntre han, og så fikk han et møte med Guds kjærlighet gjennom det. Ja, men var det han dere spesielt vitnet for nå i det innslaget? Ja, det var det. Og så brukte vi også på en måte å ta... Man har jo ofte frykt når man er ute på gata, det er ofte skummelt. Mm. Så for å komme over frykt, så må man gjøre litt sånn en ting som er skummelt. Så da tenkte vi at da kan vi dele om Jesus på T-banen. Så det er jo kjempeskummelt, egentlig. Og jeg kjente at... tarmene bare begynte å bevege seg nesten på innsiden, så skummelt var det. Men vi gjorde det, og så fikk vi lov å se at det ga respons på, til folk der. Men ja, du sier at du er litt nervøs og sånn, men likevel så er du veldig frimodig da. Og ja, hvor kommer denne frimodigheten ifra? Jo, den kommer fra at i meg selv, på en måte, Daniel Haddal, så er ikke jeg noe særlig sterk eller noe sånt, men jeg har en stor pappa, som er min himmelske far, og så har jeg en hellig ånd som er med å fylle meg opp. Og så kan jeg få lov å bare hvile på Guds styrke, og han fyller meg opp og leve i hans kraft og frimodighet. Mm. Så det er det jeg gjerne gjør. Så jeg jukser litt, kan du si. Jeg bare fyller meg opp med han. Ja, men da er det sånn at på å si, denne skattejakten, du trenger ikke være noe sånn spesiell, sterk kristen for å kunne være med på det. Nei, ikke i det hele tatt. Skattejakt er faktisk designet til folk som ikke er vant til å gå på gata. Og jeg har tatt med folk som aldri har bedt for folk noensinne. Og de har funnet de ledetrådene, og de har fått blitt overrasket over Guds stemme, og de har fått lov å se folk bli helbredet. Mm. Ja, så han Per her, fikk dere noe tilbakemelding fra noen respons? Eller? Vi gjorde det. Vi fikk respons fra han hvor han sa at han var så takknemlig for å bli funnet. Han syntes det var kjempestort, og han følte seg elsket og sett av Gud. Så det er jo kjempefint. Ja, mm. Ja, men så stort sett så på å si, går det bra? Det hender vel at folk er avvisende også, kanskje? Absolutt. Ja, mange folk som er avvisende. Men som regel så er folk veldig åpen. Og gjennom skattejakt så finner vi også de menneskene som er åpne for en berørelse av Gud. Vi blir ledet til dem gjennom at Jesus viser oss på forhånd hvem vi skal komme i kontakt med. Og så har han gjerne forberedt hjertet deres. Ja. Så da, når dere forbereder dere, da, så bruker dere en del tid sammen i bønn, er det sånn? Ja, vi gjør det. Vi ber sammen, vi inviterer Gud til å komme, men ikke så alt for mye egentlig. Kanskje det er nok å bare be 3-5 minutter sammen. Ja, men... Og så går vi ut i lag og på gruppa, og så er det hver og en av oss et kart hver. Så sammenligner vi dem og får ut og finne skattene. Ja. Ja, og da minner Gud både om... på å si ungdommer og eldre kanskje også. Ja, han gjør virkelig det. Folk i alle aldre som vi møter på. Mm. Folk med utlandsk bakgrunn, eldre, ja, så blir oppmuntret. Og det kan være nok at vi bare sier til dem, hei, Jesus elsker deg, og så blir de oppmuntret av det. Mm. Ja, men noen blir vel liksom veldig overrasket, eller paff, eller ja, det er jo ikke så veldig vanlig. Egentlig, og at en møter troende som går ut på gata og sånn? Nei, det er jo ikke det. Men det blir mer vanlig nå enn hva det var før. Men det er veldig mange som blir veldig sånn overrasket og takknemlig. Og veldig, veldig giret på at de blir møtt. For eksempel her, for så lenge siden jeg var i Oslo, så møtte på en mann fra Tromsø da, som jeg bare kom i kontakt med. Og så på forhånd så hadde jeg skrevet ned navnet hans på et sånt skattekart. Og så fikk jeg be for han og bare velsigne han. Og det endte opp med at han virkelig åpnet opp hjertet sitt og tok imot Jesus ut fra det møtet der. Ja, så det skjer flere ganger også at dere får be med mennesker til frelse. Ja, det gjør det. Mm. Det gjør det. Og da anbefaler de gjerne om menighet jeg vet om og forteller dem om en menighet de kan finne. Akkurat. Ja, Daniel Haddal. Yes. Det er et spennende arbeid, det som du er med på. Og ja, du vil jo sikkert si at det er ikke så spesielt at dette her er noe som kan fungere i enhver menighet og for enhver troende. Du, det vil jeg absolutt si, for det handler rett og slett om å ha identitet i hvem vi er i Gud, og vet at vi er ambassadører, vet at vi er utsending av han, at vi representerer Guds rike. Mm. Og det har bare Gud visst meg mer og mer, at jeg er en sønn.
Og som så Jesus indikerte hele tiden at han var en sønn, han gjorde det faderen gjorde. På samme måte er vi sønner, vi kan få lov å gjøre det faderen gjør gjennom oss. Mm. Og jeg har fått lov å reste rundt i menighet og aktivert menighet. Og jeg bruker å gjøre det også. Jeg bruker å reise til menigheter, kickstart dem i gang med helbredelse, mirakler, profetiske, og trene dem opp og sende dem ut på gata. Mm. For det er ofte sånn at det er ubehagelig de tingene. For ut på gata og snakke med fremmede folk, det koster litt. Yeah. Men så står det i Apostlenes gjerninger, kapittel 1-8, at dere skal få kraft når Helligånden kommer over dere, skal være mine vittner, og at vi skal nå ut i hele verden. Og det er det at vi gjør ikke det i vår egen kraft, men i Guds kraft. Mm. Og det her er for alle sammen, det er for enhver troende. Enhver troende kan be for syke og forvente helbredelse. Enhver troende kan betjene andre mennesker, fordi at det handler om Guds ånd som er i oss og bor i oss. Ja, nei, altså det er veldig, veldig spennende, men det er viktig at ikke vi gjør det til noe sånn spesielt, men at det er noe som egentlig alle kan være med på. Og ja, jeg forstod at ja, du har reist rundt i Norge, men du har også vært nede i Tyskland blant annet. Stemmer det. Du, det må jeg fortelle om. Ja. Det var noe av det råeste jeg har vært med på hele mitt liv. De hadde noe som heter for Awakening Europe, som ble arrangert nå i juli i Tyskland for første gang. Jaha. Og i Nürnberg da. Og det var så mange som mer enn 25 000 som kom dit. Det var leid en stor fotballstadion. Og vi var der, og folk fra mange forskjellige nasjoner kom. Og da var vi og priset Gud sammen, og hadde sterk undervisning om det med å nå andre, vekkelsesforkynnelse og så videre. Vi hadde Todd White var der blant annet, og Bethel Church og flere fra Reinhard Bunke. Og da ble vi inspirert og tent i brann. Og du kan si at vi ba om at den Hellige Ånd skulle komme, og den Hellige Ånd kom over i stadion, og folk ble fylt med Guds kraft. Så har jeg hørt i ettertid at folk bare som har vært med på det, har dratt ut og sett store ting skje, helbredelse og mirakel som har blitt forløst rundt omkring. Og det som også er veldig spennende, er at neste Awakening Europe skal arrangeres i Stockholm neste sommer. Og da blir det veldig nært Norge, og da forventer vi også at det kommer over 25 000 mennesker på det. Så det var så sterkt å være der i lovsangen, og jeg kan kjenne Guds nærvær bare komme over meg. Og det var en sånn fred og frihet og en sånn glede som er helt unik. Så var vi ute på gata, sendte vi ut 8000 til å gå ut og be for folk i den byen der i Nürnberg. Jaha. Og det er jo cirka en halv million som bor der, men vi sendte folk ut, og kan si at på hvert gategjørne nesten ble folk møtt og betjent med Guds kraft. Så det var veldig fint. Ja. Ja, fantastisk. Ja, så det er jo veldig fint å høre at det skjer i Tyskland, for Tyskland har liksom blitt liggende etter, er mitt inntrykk når det gjelder dette med vekkelse og det som Gud gjør. Så det er jo et viktig land i Europa som også trenger å bli vunnet for Kristus. Det er jo absolutt det. Og på det møtet her så var det også Todd White delt blant annet om det å komme til tro og bli frelst. Og da var det 2000 som sprang ned til banen og tok imot Jesus der og da. Ja, og jeg har aldri sett så mange løp frem til å ta imot det i Europa. Ja. Det var så fint. Ja, så Todd White, han er en av de som leder an på å si i dette og gå ut på gater og streder. Han er det. Han har arrangert det sammen med Ben Fritz der fra USA, fra Bethel Church. Så, ja, så og Visjon Norge, vi sendte også fra et møte i Bergen med Todd White. Så ja, vi håper at vi kanskje kan se han her også da etter hvert. Men det er bra at han også da kommer til Norge. Så ja, så det er noe nytt dette med denne Awakening Europe, skjønner jeg da. Ja, det er noe nytt, og det er virkelig det er med å berøre hele Europa. Så det er rett og slett å vinne Europa, inspirere folk, fordi hver av oss kan nå folk der vi er. Ofte når jeg er ute og går på gata, så ser jeg de rundt meg, så ser jeg, tenker meg selv, kjenner de her Jesus? Vet de hvem Jesus er? Mm. Og så tar jeg kontakt, og så sier jeg bare, hei, kjenner du Jesus? Trenger du å bli bedt for? Så kan vi få lov å bare vitne til folk. Og jeg tenker at hvis vi som troende bare er mer åpne, at vi bare tør å dele troen vår, la oss si en gang om dagen eller noe, eller noen gang i uka til noen, så kan vi nå så mange. Ja. Ja, og du har også vært i Kristiansand da. Og hva var det som skjedde der? Jo, jeg var en tur i Kristiansand nå i sommer, og det var helt fantastisk.
Jeg var med en liten en gjeng fra Bønnens hus der. En som heter blant annet Eirik Larsen, som bruker å fære ut på gata og be for folk. Og så teamet vi opp sammen og dro ut, og vi fikk velsign folk. Og de ble møtt med Guds kraft og herlighet. Og ved en anledning blant annet så var jeg inne på McDonald's. Det skjedde flere ting på McDonald's som var utrolig spennende. Ja. Blant annet så hadde jeg vært der inne, og så hadde jeg tatt kontakt med ungdommer, spurt om de trengte å bli bedt for. Bedt for dem, og dagen etterpå så var jeg der og spiste mat. Og så kom det folk til meg og bare sa, hei, er det du som ber for folk? De kjente meg igjen. Så kom det 5 ungdommer, stilte seg i kø utenfor der i Kristiansand og ventet på at jeg skulle be for dem. Så fikk vi lov å be for dem, en ble helbredet i ryggen sin, og så fikk vi lov å profetere over dem, og så kom den hellige ånd og møtte dem. Så, og det skjedde mange ting, og jeg husker også blant annet så var jeg ute og gikk der i Kristiansand, så så jeg tre unge på 18 år cirka. Så tok jeg kontakt med dem, pratet litt med dem, og de drev på med litt stoff og sånt, de hadde levd tøft på gata, selv når man var veldig ung. Og så fortalte de om Guds kjærlighet, at Gud elsker dem, og så fortalte de om helbredelse. Så sier han ene gutten til meg, og så tuller han litt, og sier, jeg har en fotballskade fra når jeg var 14 år, jeg har problemer med låret mitt, høyre lår, hver gang jeg på en måte sparker med foten, så får jeg smerte. Så sa jeg, ja, skal vi be Jesus om å fikse det? Så sa han, går det an, sa han. Så sa jeg, ja. Så la han en hand på hofta seg selv, og så sa jeg til han, be sammen med meg. Så sa jeg bare, si med meg, kjære Jesus, kom og helbred meg akkurat nå. Så sa han akkurat det. Og så skulle han teste ut, og så forventet han jo at det ikke skjedde noe. Og så tok han og sparket meg høyre hofta. Og så ble han helt sjokkert, for smerten var borte. Så hadde han blitt helbredet der og da. Ja, for det er Guds nåde, og Gud ønsker å berøre folk. Og vi ser også at det skjer ting der, og med gjengen som er der ute og ber for folk. Det er utrolig fint. Ja, og vi har vel et innslag også der fra Kristiansand. Det har vi. Det kan vi ta og se. Da ser vi på det nå. En rullfilm. Atmosfære, og det her blir helt og helt av. Nå blir plakat med helbredelse og massasje. Ja. Wow. Det blir så bra. Ja, det blir kjempegøy. Yes. Jeg tror ikke vi forstår hvor bra dette her kommer til å bli. Nei, det er sant. Jeg har ikke forstått det i hvert fall. Oi, jeg var ikke nærmere jeg kommer. Ja. Jeg synes det skulle være bedre. Ja, egentlig. 6 av 10 på de står. 3-4 kanskje. Takk Jesus. Ned til 0 nå, Jesus. Nei. Hvis du ser på helene dine, har du ett bein som er lengre enn andre? Se ovenifra. Se der! Wow, du ble feit nå! Ser du det? Ser du det? Ja. Hvilket bein er lengre enn det andre? Ingen. Det, ja. Så dette er det korte her. Ser du det? Ok, høyre bein vokser ut nå i Jesu. Kjente du det? Nei, jeg kjenner bare så. Jo, Ter, du kjenner det. Jesus tar på deg, du er tett seg. Kan du også seriøst? Det var ikke helt. Det var kult, ja. Kan jeg gå i det? Det er ikke noen prank. Det er bare å gjøre det. Ser du det? Ja, det kan jeg også. Du ikke blind, jeg ser ikke det. Ser du det ikke? Nei, blind. Selvstelig må. Skal jeg be for nakken din? Skal jeg komme? Ja, bare kom hit. Nei, da sitter vi på nakken og blir bedre. Hva faen er dette her? Av en skala fra 1 til 10, la oss si 10 er masse smerte. Hvor mye smerte har du nå? 0 er ingenting, og 10 er maks. 6. 6, ok. 7. Hvor lenge har du ondt i nakken din? I dag. I dag, ok. Ja. Blir du glad hvis Jesus har bedre deg? Ja. Tror du han kan gjøre det? Ja, ja, det skjedde noe med fingeren din, gjorde du ikke det? Det er ikke vondt. Hvor lenge har du hatt vondt i fingeren din? I sånn 1 år, og den har rettet seg opp også, Anne. Den ser mye finere ut nå enn i sted. Ja, men... Ja, ok, nå kan jeg legge han her, er det? Ok, så jeg bare ber i navnet Jesus. Så. Kjære Jesus, jeg bare ber for min venn her akkurat nå. Du skal helbrede henne i nakken, kom med din kraft, Jesus. Ta bort alle smertene som er,
og fyll opp med din godhet og din kjærlighet. Det blir fæl nakken og blir helt fin akkurat nå. I Jesu navn. Hvordan det? Ok, det der var skummelt. Det der var skummelt. Skjønn da. Vart det bra? Det er fantastisk. Ja, Jesus gjør det. Wow. Kan flere trenger helbredelse? Wow. Ja, Jesus helbreder alt. Du skjønner at grunnen til at Jesus helbreder er at han er på korset for dere for 2000 år siden. Og så er det her gratis, og det her er gjennom å tro på ham. Og vi ser mirakler hele tiden. Ja, da så vi et innslag altså her fra Kristiansand, og hvor Daniel Haddal med team var ute på gata og, eller på McDonald's og ba for folk. Ja, det var tydelig at det skjedde en del der, Daniel. Ja, det gjorde absolutt det. Det skiltes hva de laget. Vi bare fant på, vi skrev gratis healing. Og så får vi ut mens det var studenter der, studentuka, og på kvelden etter klokka 10. Og da, folk ble strømmet til oss ville bli bedt for. Og så ble folk helbredet, de spurte oss hva det her var for noe, og så fikk lov å dele med dem om Guds kjærlighet og hans godhet. Og så jeg er så takknemlig for å være med en sånn fin gjeng som sa, Erik Larsen, som du kunne se, så ba for en, så det er bein kortere på en måte. Han er virkelig en bærer av det her, og bor i Kristiansand, og virkelig går etter Gud og Guds kraft, og bruker å snakke med han, og bare bli inspirert, for han lever i det. Og han sier til meg at de nå får flere ganger i uka ut i Kristiansand, og folk blir helbredet, og det skjer kontinuerlig. Og det er helt fantastisk. Og så var det en som hadde smerter i nakken, var det sånn? Ja. Som ble satt fri fra det. Ja, du, det som skjedde var det at det var jo på McDonald's det skjedde, og jeg skulle bare inn på toalettet for jeg var skanneren, og så så jeg at det satt en gjeng ungdommer der, så sa jeg til dem, hei, jeg heter Daniel, og jeg tror på helbredelse og mirakel, jeg trenger dere en berøring av Gud. Og så sier de til meg, jaha, du kan be for fingeren min, sa Oene, og så be for håndledet mitt, og så ba vi, og så ble hun helbredet i fingeren sin og håndledet, og Guds rike kom dit, og så delte vi med dem om evangeliet. Så var det en som til og med tok imot Jesus i hjertet sitt, og så fikk vi lov å bare profetere over dem, og vi bare kjente at Guds rikes atmosfære bare kom dit. Og det er noe jeg brenner for personlig, det er å bare, ikke bare fortelle om det, men demonstrere det i tegn og under, som det står i Markus 16, at disse tegnene skal følge dem som tror, skal legge hendene på syke, og de skal bli friske. Og det står også at Gud virker og bekrefter med de medfølgende tegnene under når apostlene var ute og virker. Og vi trenger det i dag, vi trenger det i Norge, vi trenger det i menigheten, vi trenger å gå ut og fortelle folk og vise dem at Guds rike er ekte at det er i dag. Vi skylder verden et møte med Gud, at de skal få være far, at han er god. Gjennom de tingene her, og gjennom profeti og helbredelse, vet du, så gir du det et møte med Gud, sånn som de ungdommene her, de kommer aldri til å glemme det. Det at de ble helbredet, ikke sant? Gud bare kom og møtte dem, så viste det Guds kjærlighet på en sånn fin måte. Så det liker jeg. Ja, nei da, så det er herlig å se at det er noe som fungerer. Ja, og det er sånn at du liker å undervise om dette. Og ja, du har laget din egen hjemmeside, forstår jeg? Stemmer det. Nå har jeg en ministry, en tjeneste som heter for kingdomlifestyle.tv, som vi blir å legge ut mer på etter hvert, med undervisning om helbredelse, Guds kraft og Guds godhet. Ja, tror jeg at vi ser den her på skjermen. Ja. Kingdom Lifestyle. Ja, så der får de litt orientering da om det du står på med, men det kommer mer der, skjønner du da. Det vil komme mer, så der vil vi legge ut ganske mye av det. Men kan, ja, hvis folk vil invitere meg også, så kan de gå inn der og ta kontakt, så kan vi sende team til å aktivere folk og trene opp menigheter til å gå i det overnaturlige. Ja, nå mot slutten her, Daniel Haddal, så kunne du tenke deg å gi ut noen hilsener eller noen det vi kaller for kunnskapsord. Ja. Hvis du kan tenke deg det, så er vi veldig åpne for det. Det skal jeg gjerne ta og gjøre. Så jeg vil bare se til deg som ser på akkurat, og jeg vil bare si til at Jesus elsker så utrolig høyt.
Og Jesus kom for å møte oss i dag. Han kom for å sette oss fri. Og det er kraft. Og det finnes ikke noe avstand i den åndelige verden. Og jeg sa Gud litt på forhånd før sendingen. Og jeg fikk det. At jeg føler at det er en dame som ser på. Og du sliter med ryggen og du trenger helbredelse. I Jesu navn blir helbredet akkurat nå. Jeg sender Guds ord for helbredelse. Jeg fikk også at det er en mann som ser på. Og du sliter med angst. Du kjenner at du har angst, sosial angst. Det er skummelt å gå blant mennesker. Og det plager deg mye. Jeg ser bare at Gud fyller deg opp. Og at han leger deg. At han fyller deg opp med sin fred og sin kjærlighet. Og at den angsten forsvinner i Jesu navn. Jeg følte også at det, som, at det er flere som ser på oss og har problemer med knærn, med rygg, skulder, nakke, ankel, tern faktisk. Det var noen av de tingene jeg fikk. Samt også kols fikk jeg, også noen som har kreft som ser på. Noen som sliter med nedsatt syn, og noen som har problemer med tinnitus i øret, følte jeg. Og hjerteproblemer. Så hvis det her er du, eller hvis du trenger formen, legg handen der du har de tingene her, så skal jeg be for deg akkurat nå over kamera. Vi forventer at det skal skje helbredelse. Så kjære far, jeg ber takk dere med autoriteten og gitt meg, Herre, i Jesu navn. Du har gitt oss som troende. Så forløs deg ditt ord for helbredelse i Jesu navn over de som ser på akkurat nå, Herre, i Norges land. Helbred dem i Jesu navn. Hodepinne forsvinner i Jesu navn. Diabetes forsvinner i Jesu navn. Angst forsvinner i Jesu navn. Ryggsmerter forsvinner i Jesu navn. Bli helbredet i knærne i Jesu navn, i tern. Jeg forløs din kraft, Herre, og vær den som ser på at du skal møte dem. Og fyll dem opp med din ånd og din kjærlighet, far. Jeg ber takk til for dere, at du skal komme med helbredelsestrømning akkurat nå, Herre, gjennom TV-en til hver den som ser på, at det bare skal flyte med kraft og helbredelse. Jeg ber om det, far. Jeg ber om det, far, i Jesu Kristi navn, så tar jeg liv akkurat nå. Takk for det, kjære far, i Jesu navn. Følg også blant annet gjennom sett av Martin som ser på, og jeg bare føler at Gud ønsker å bruke til Martin, og ønsker å lege deg. Jeg føler du plages med nakkesmerter, og Gud ønsker å helbrede deg. Jeg ser at han rører ved deg akkurat nå, og han bare forteller at han elsker deg så utrolig høyt. Så føler jeg også at det er noen som ser på deg, du kjenner ikke helt Jesus. Og jeg vil bare si til deg at hvis det er du, så vil jeg bare fortelle at Jesus, han ser deg, han elsker deg. Og det står at, verden som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og måten vi kan bli frelst på er rett og slett å invitere Jesus sin hjerte og si til han, Jesus, jeg vil bli kjent med deg. Jesus, kom og møt meg. Og han død for deg. Så hvis det er du som ser på, så ønsker jeg bare å bare be sammen med akkurat nå. Kan vi be sammen og invitere Jesus sin hjerte? Så kan du bare be sammen med oss og si, kjære Jesus. Kjære Jesus. Takk for at du elsker meg. Takk for at du elsker meg. Takk for at du har dødd for meg på korset. Takk for at du har dødd for meg på korset. Takk for at du har en plan for livet mitt. Takk for at du har en plan for livet mitt. Og takk for at du er med meg. Og takk for at du er med meg. Jeg ber deg, Jesus. Jeg ber deg, Jesus. Om å tilgi meg all min synd. Om å tilgi meg all min synd. Og om å komme inn i hjertet mitt. Og om å komme inn i hjertet mitt. Jesus, jeg slipper deg til. Jesus, jeg slipper deg til. Jeg ønsker et personlig forhold med deg. Jeg ønsker et personlig forhold med deg. Akkurat nå. Akkurat nå. Jeg ønsker å gjøre deg til Herre. Jeg ønsker å gjøre deg til Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus. For at du er min venn. For at du er min venn. Amen. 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 Og jeg tror hvis du ba den bønnen her, så har du nå fått Jesus på innsida mer og mer. Mm. Yes. Amen. Ja. Men da, hvis du var med i den bønnen, så da må du bare ringe inn, og så får vi vite hvem du er, og så har vi noe materiell som vi da vil sende deg som en hjelp på din trosvandring. Ja, men med det så vil jeg takke deg så mye, Daniel Haddad. Tusen takk. Haddad. Veldig fint å være med dere. Gud velsigne Visjon Norge og alt dere står i. Takk for det, ja, og virkelig. Gud velsigne deg i all din tjeneste. Takk.